er The Human App. Hva da? Jeg er The Human App fra DJs. The Human App. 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 Vent. Hei! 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 Nå er det... Hei! Nå er... Hei! Nå er det... En by i Bart. Det kan ikke jeg si. Det finnes mange, mange landverk. Vi skal være frem til 29. mars. Vi liker ut nære oppdrag, men vi vil se deg en by! Kom igjen. Tip-top, tommel opp! Nødløsning, humor app. Kedda, en gang til. Humor app det? Det er... Kedda. Da... Da har du... Jeg vil ha. Human app in trouble. Glass og 30 rødvinsglass til... Vil du bare... Ikke tilgang... Nei. Jeg håper at det er rett nummer, så kan vi se om vi får ordne noe ekstra ord. Nei, det var ingen heller med det første vi prøvde. Jeg er en ballball. Beveger vi oss videre. Videre til neste oppdrag. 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 Så ses vi. Å, den der.